Hei alle sammen. Velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Dette er Har jeg funnet kjærligheten? Del 49. Vel, altså, fremdeles er jo da den prosessen, da, den er jo i gang, da. Altså, jeg holder på, altså, jeg får, altså, det virker som at jeg har eller i hvert fall er på god vei til å finne kjærligheten med hun som jeg har kontakt med på Snapchat. Men, sånn, funnet kjærligheten. Altså, nei, da hadde jeg ikke lagd, altså, denne videoen her, da hadde jeg jo lagd, jeg har funnet kjærligheten. Men det at jeg da, altså, det er jo det, ikke sant, det er jo det, jeg lager jo også denne delen, som er da denne delen som er del 49, fordi jeg fremdeles ikke har funnet kjærligheten, altså funnet kjærligheten. Forresten, jeg sa feil, eller jeg sier feil i den nyeste festevideoen min angående tida, at, for jeg snakker om at jeg husker ikke sånn nøyaktig hva jeg sier, men det er et eller annet om at videoen, den festevideoen, kommer til å bli publisert 12. juni. Lørdag 12. juni, ikke søndag 13. juni, men sånn ble det. Den, altså, når jeg da hadde den festen som jeg nylig har hatt, og som jeg filmet, som er da, ja, den nyeste festevideoen min. Jeg filmet jo den lenge før klokka 12, altså før midnatt, men ja, den ble ganske lang da, den filmen, så da, eller videoen, så da fikk jeg ikke lagt den ut samme dagen som jeg filmet den. Så det, nei, jeg satser på at det går bra. Ja, når det gjelder kjærligheten, ja. Altså, det er ganske, det er liksom, det er dumt da, at, synes jeg da, at det er en sånn bølgelengde da, at det er sånn, først det virker det sikkert, eller sånn, ja, faktisk, sikkert at, ja, nå er det på god vei til å skje, og så plutselig så går det sånn nedover, så det er sånn, bølge først er bølge, ja. Den er, eller bølgen, eller, ja, bølgen da, eller, nei, bølgen, vil jeg si, ja. Altså, ikke bølgen filmen, altså, men bølgen, altså, ikke bølgen filmen, men jeg mener, når det kommer til kjærligheten, altså, det virker som, altså, når det, i hvert fall når det gjelder meg og kjærligheten, da, så virker det som at det er, at det, den kjærlighetsbølgen er her, og at den er høyt oppe. Fordi at det virker som at det er veldig noe på gang med hun som jeg har kontakt med på Snapchat, men så plutselig så går bølgen ned. For da, det virker ikke så seriøst, men hun har likevel plutselig. Det, men jeg, ja, det er leit da, men så tenker jeg at jeg må jo bare fortsette å leve i håpet da. Men det er viktig å ikke ha for stor forhåpning, eller forhåpninger, men, eller, nei, forhåpning, ja, forhåpning. Ja, fordi at det er dumt hvis jeg har det, for at, og det er jo egentlig litt vanskelig å, eller det er veldig vanskelig å la være å ha for stor forhåpning om at det faktisk blir noe mellom meg og denne dama som jeg har kontakt med på Snapchat. Men allikevel, så selv om det er vanskelig å unngå det, så mener jeg det at det er viktig at jeg ikke har for stor forhåpning. Selv om jeg, det er vanskelig å la være. Det er vanskelig å la det være, at det er vanskelig å ikke ha for stor forhåpning, synes jeg, men det er viktig å prøve da. Jeg vet ikke om det høres ut som at jeg sier en ting, og så mener, altså at jeg mener noe annet, eller sier en ting, og så plutselig så sier jeg noe annet. Jeg vet ikke om det høres sånn ut, men
Altså, det er vanskelig å la være, at jeg synes jeg i hvert fall da, at det er vanskelig å la være å ha forhåpning om at det faktisk blir noe mellom meg og denne dama som jeg har kontakt med på Snapchat. Men samtidig så tenker jeg tenker at det er viktig å se bort ifra den forhåpningen. At jeg må prøve å ikke ha den forhåpningen. Jeg må prøve i hvert fall å ikke ha den forhåpningen. Så det, ja. Men altså, hun er veldig ålreit. Det er hun. Hun er veldig ålreit. Altså, jeg har ikke, altså, jeg tror faktisk, jeg vet ikke om jeg har snakket, jeg kan ikke huske at jeg har snakket med en sånn, altså, der ute, altså. Lenge før vi begynte å få kontakt på Snapchat sammen, i så fall er det jo det, da. Hvis jeg har snakket med henne, så det kan godt hende, altså, der ute. Det er det i så fall lenge før vi begynte å få kontakt på Snapchat sammen. Ja, i hvert fall det jeg er ganske sikker på, da, eller mer sikker på, da, er at jeg har i hvert fall sett, da, der ute. Ja. Men om jeg har snakka med henne sånn at jeg og hun har snakka sammen, det der ute, det kan jeg ikke huske. Men at jeg har sett, da, det har jeg. Der ute, ja. Ja. Og så pleier jeg å få bilder av, da. Det gjør jeg jo. Altså, eller bilde, da. Men jeg har fått flere, så da blir jo det bilde. Men ja, hun sender ett om gangen, da. Så det er helt tydelig at hun er interessert i meg. Så det er veldig, veldig hyggelig. Så det er oi. Altså, det syns jeg er veldig hyggelig, så jeg Ja, så jeg har jo, altså Ja, jeg har denne forhåpningen, da. Jeg burde ikke ha den, fordi at det er kjedelig hvis det plutselig skulle bli sånn at det ikke blir noe mer mellom meg og denne dama som jeg har kontakt med på Snapchat. Men det er en veldig glede, syns jeg, da, å vite at det er faktisk ei dame der ute som faktisk er interessert i meg, da. For når det gjelder de der andre damene, de der damene som jeg fortsatt har kontakt med, da, fra Filippinene, og så hadde jeg kontakt med ei fra Indonesia, men det var ikke sånn. Altså, hun har kjæreste, altså. Ja. Og hun har ikke kontakt med noe mer, hun har ikke kontakt med noe mer, hun fra Indonesia. Jeg har kontakt med ei fra Filippinene, ei fra Canada, og ei fra Brasil. Ja. Men dem har jeg faktisk tenkt å kutte ut, fordi at det er noe jeg rett og slett må bare ta tak i øret, altså, fordi at jeg må holde meg til hun på Snapchat. Det er altså, eller jeg må ikke, men det er jo sånn jeg burde gjøre det. Og da tenker jeg at det er én ting er å si det, men jeg må faktisk gjøre det. Ja, så det må jeg. Eller ja, eller vil, da. Det er det jeg har bestemt meg for å gjøre. Men så jeg har jo da altså hun fra Canada, og hun fra Brasil, og hun fra Filippinene. De er jeg venn med på Facebook. Jeg har dem på vennelista på Facebook. Men jeg har tenkt å slette dem. Det har jeg, altså, fordi jeg vil gjøre det. Men altså, det at jeg da faktisk har fortsatt kontakt med dem, og i tillegg til at jeg har kontakt med hun på Snapchat, jeg vil ikke si at det er utroskap, fordi at jeg er ikke sammen med hun som jeg har hun som jeg også har kontakt med, da. Hun på Snapchat. Altså, jeg er ikke utro mot hun på Snapchat, som jeg har kontakt med på Snapchat. Fordi at jeg er ikke sammen med hun som jeg også har kontakt med, da. Hun på Snapchat. Så det er jeg, da.
Jeg vil ikke si at jeg er utroskap, at jeg er ikke utro mot hun, da. Jeg er ikke utro mot hun som jeg også har kontakt med, da. Hun på Snapchat. Fordi at hvis jeg noen gang kommer i et forhold med hun som jeg har kontakt med på Snapchat, da begynner å med andre damer. Altså, om det er ei dame til, eller flere damer, så da er det, eller om det er ei dame til, eller flere damer, så da er det utroskap. Da er det det. Men altså, jeg tenker at ja, jeg har noe spesielt med hun som jeg har kontakt med på Snapchat. Hun har jeg jo noe på gang med, men jeg er ikke sammen med henne. Det har jeg ikke. Men det er hun. Men altså, jeg har jo noe på gang med henne. Og det når det gjelder de andre damene, så nei, de Altså, vi har kontakt med flere, da. Altså Så blir jo ei dame på Snapchat, og så er det da flere Altså damer på Facebook. Ja. Men de damene på Facebook, de som jeg fortsatt har kontakt med, da, de er egentlig ikke noe vits å ha kontakt med, så det Nei. Men altså, jeg kommer ikke til å blokkere dem, jeg kommer til å slette dem fra vennelista. Når jeg gjør det veit jeg ikke. Men jeg har bestemt meg for at det skal jeg gjøre. Ja. Og hvis en av dem skriver til meg, da, og spør hvorfor, da, det blir jo da på engelsk, hvorfor jeg sletta, hvorfor sletta du meg? Hvis en av dem sender meg melding og spør om det på engelsk, så bare får jeg være ærlig og si hvor, og svare. Da får jeg skrive, altså svare tilbake, være ærlig og svare tilbake hvorfor. Hvorfor? At jeg er ærlig, gi et ærlig svar tilbake. Ja. Hvis alle de spør, så ja, da blir det jo ikke da blir det jo da får jo dem da hver sine svar, hver sine ærlige svar. Ja. At jeg svarer hver av dem ærlig. Ja. Men altså, dem utelukker jeg når det kommer til det med kjærligheten, altså. Det gjør jeg altså. Men når det gjelder hun på Snapchat, hun vil jeg ikke utelukke når det kommer til kjærligheten. Nei, så har jeg funnet Eller Ja, altså, har jeg funnet kjærlighet? Ja, det er jo Altså Jeg har jo ikke funnet kjærligheten med denne dama på Snapchat. Hadde jeg gjort det, så hadde jeg ikke lagd denne delen. Da hadde jeg jo da hvis, hadde vi, hvis Etter at jeg lagde den forrige delen, altså etter at jeg filma del 48. Hvis etter at jeg hadde filma den delen, hvis etter den delen at jeg da hadde blitt sammen med hun på Snapchat, så da hadde jeg jo ikke lagd del 49. Har jeg funnet kjærligheten del 49? Da hadde jeg jo lagd Jeg har funnet kjærligheten. Så det, ja da. Hvis da, etter at jeg da filma del 48. Hvis jeg da etter del for etter at jeg filma del 48, hvis jeg da hadde blitt sammen med hun på Snapchat, så hadde jeg ikke lagd del 49. Har jeg funnet kjærligheten del 49? Men fordi jeg er ikke blitt sammen med hun på Snapchat, så da blir det en del 49. Kanskje Ja, kanskje 50 òg. Det er ikke usannsynlig, men det er ikke sikkert, da. Men det er mulighet for det. Det som skjer, det skjer. Ja, blir det, så blir det. Og hvis det ikke blir det, så blir det ikke det. Men Nei, jeg har ikke funnet kjærligheten med hun på Snapchat. I hvert fall Men i hvert fall med hun, da.
så er det iallfall, så ser det iallfall ut som det er på god vei, da. Det gjør det. Og det er jo i hvert fall en begynnelse. Akkurat når det gjelder de der damene på Facebook, så nei, de altså de er ikke noe å satse på, fordi at det blir bare med praten på nettet. Fordi at jeg kommer ikke til å møte dem allikevel. Men altså, det er ikke det at jeg mener å lure dem. Det er ikke det som er min hensikt. Det er bare at jeg liker damer. Altså ikke han seriemorderen, da. Ikke Jeffrey Dahmer, men nei, jeg liker ikke han. Men at jeg mener damer, damer. Altså, ja. Og da liker man damer, så da liker man damer. Men det er klart at kommer jeg i et forhold med hun på Snapchat, så jeg kommer jo til å holde meg til hun. Altså, jeg er ikke i et forhold med hun. Jeg har jo tenkt å slette de damene fra vennelista på Facebook. Så, ja. Altså, kjærligheten virker veldig komplisert når det kommer til meg. Hvis ikke det kan godt hende at det er jeg som gjør at den er komplisert. Men jeg vil komme i et forhold med ei dame. Det er noe jeg vil, altså. Jeg vil det. Det er helt sikkert, det. Så det Og da et seriøst forhold, ikke sånn som det jeg har hatt tidligere. For jeg har faktisk vært i et forhold, ja, jeg veit ikke akkurat, eller forhold med damer. En om gangen, da. Men de damene jeg har vært i et forhold med, det er i gåseøynene. Altså jeg syns ikke det var ordentlig forhold, så det Men kom jeg i et seriøst forhold med hun på Snapchat, så Det skjer, det. Så da har jeg virkelig nådd da har jeg virkelig nådd midtpunktet i kjærligheten. Det er kjærlighetens midtpunkt. Da har jeg virkelig komme til kjærlighetens midtpunkt. Ja. Takk til dere som ser en av videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.